Ja, hei. Dette er Rune Fardal. Som dere ser så befinner jeg meg foran rådhuset i Hustadvika kommune igjen. Og i dag så var jeg sammen med foreldrene, og så var vi inne her for å prøve å få til et møte med Ingrid Krekvik, som er barnevernleder. Var ikke til stede, så vi spurte om vi kunne møte enhetsleder i familiens hus, som har med barnevern, PPT, helsestasjon og så videre, Renate Drogen. Jeg var heller ikke til stede. Vi prøvde da kommunedirektør, eller rådmann Sverre Ersvik. Var heller ikke til stede. Så vel, nå står vi her, og det var egentlig for å snakke med dem om bruddet på taushetsplikten som skjer i kommunen her. Og dessuten hadde hun Drogen påstått i Budstikka at hun skulle anmelde meg, så jeg lurte på om det var gjort. Men jeg kom ikke i tale med noen av de, så vi får ta det på et senere møte. Jeg har lyst også, det handler jo om en sak, altså nå er det jo flere saker. Senest i går så snakket vi med flere som har saker her, og det er det samme mønster av galskap som går igjen mange år tilbake i tid. I denne saken konkret så handler det om to barn som ble tatt, og de som har fulgt på TikTok har jo sett at vi har hatt sending der hvor over en halv million mennesker har sett hvordan saksbehandlerne prøver å stikke av når man begynner å stille de spørsmål. Ikke veldig profesjonelt, for å si det sånn. Det var litt av det vi skulle snakke med barnevernssjefen her om i dag. Men jeg har lyst, og nå begynner vi jo da å plukke ned disse sakene. I denne saken så gjaldt det da to barn som barnevernet her påstod domsorgen ikke var god nok for. De måtte ha inn en sakkyndig. Og denne sakkyndigrapporten skal jeg ta og få snakke litt om i dag, fordi den var grunnlaget for nemnda sin avgjørelse om omsorgsovertakelse. Og ja, nå har jeg sett en del sakkyndige rapporter, og jeg kan vel si ganske raskt at verre makkverk skal du lete lenge etter. Klipp og lim, åpenbart, fra andre rapporter. Det var sakkyndig Liss Hege Syrstad fra Orkanger som var inne her. Og begynner man å gå gjennom det, så ser man mye rart. Jeg skal ikke gå gjennom alt, men viser noen hovedpunkter for at dere skal skjønne hvor råttent dette er. Vanligvis i sånne sakkyndige rapporter så er det en beskrivelse av hvilke dokumenter man har fått og gått gjennom. Her er det ingen beskrivelse av hvilke dokumenter hun har lest. Men hun har åpenbart hørt eller sett noe fra barnevernet, for hun kom med påstander fra de. Hun begynner med en påstand om at barnevernet beskrev mor som impulsiv, umoden og rigid. Og rigid kan ha noe med at man ikke er enig med barnevernet, for eksempel. Men ikke noe sted i rapporten så drøftes dette. Hva er grunnlaget for disse påstandene? De bare kastes ut. Altså, premissene mangler. Saken handler som kjent om to barn, en gutt og en jente, og i likhet med påstanden om mors trekk, så beskrives at jenta skal ha forsinket språkutvikling, og gutten forsinket motorikk. Grunnlaget for disse påstandene, det er heller ikke dokumentert. De går i barnehage, og det fremkommer etter hvert at barnehagen ikke er bekymret for barnas utvikling. Og det samme gjelder helsestasjonen, som de da har fulgt opp barna på. Og dette er opplysninger en sakkyndige har når hun begynner å skrive rapporten. En interessant problemstilling den sakkyndige trekker fram er barnas atferd når de leker, og kontakten til voksne i nærheten. Jenta beskrives leke i sandkassen i barnehagen i 15 minutter, uten å søke blikkontakt med barnehageassistenten. Dette skal da være negativt fremstilt. Gutten lekte med biler, selv om barnehageassistenten kom med kommentarer. Tenk det, gitt. Hjemme så beskrives gutten sitte fokusert og tegne. Bare unntaksvis retter han blikket mot noen i rommet. Det er når sakkyndige kommer hjem. Ja, den sakkyndige tar til og med tiden mellom hver gang gutten løfter blikket, og skriver at det tar i hvert fall 10 minutter, fant hun ut. Han var altså konsentrert i det han holdt på med.
Far som satt ved siden av gutten, skal ha prøvd å få hans oppmerksomhet. Verbalt, men først når han tøyser med tastatur, sier min sakkyndige da, så løfter gutten ansiktet mot far og smiler. Men dette problematiseres av den sakkyndige, fordi gutten smilte mens han så ned på tegningen, altså før han så ansiktet til far. Men han må jo ha oppfattet, hørt eller sett i sideblikket hva som skjer. Men samtidig så beskrives at gutten løfter blikket mot mot mor sitt blikk. Så han kikker jo tydeligvis rundt da. Flere slike beskrivelser gjengis. I rapportens oppsummering så problematiseres at gutten smilte før han løftet blikket mot far. Sakkyndig skriver i rapporten at hypotetisk sett så kan dette være adferd som typisk oppstår hos barn som forsøker regulere foreldrenes reaksjoner. Barnet smiler før det registrerer hvilke ansiktsuttrykk far har. Dette ser man vanligvis hos barn som har opplevd overveldende sinneutbrudd eller aggresjon hos foreldrene, skriver den sakkyndige. Og dette er jo mildt sagt spekulativt, for det finnes ingen opplysning i rapporten eller fra andre kilder om vold eller aggresjon mot barna fra foreldrene. På toppen av dette så spekulerer den sakkyndige i om gutten kan ha autismetrekk, fordi han er så konsentrert i tegningen. What liksom? Men dette avkreftes umiddelbart ved beskrivelser av samspillsobservasjoner av gutten med mor i barnehage og senere observasjoner med far. Ja, så hvorfor begynner hun å dra inn slike ting da? Og hvorfor dras antydningen om vold opp når gutten viser samme adferd med konsentrasjon i lek når dette skjer på andre arenaer som barnehage? Hvorfor roses ikke foreldrene for barnas konsentrasjonsevne? På toppen av det hele så skriver den sakkyndige at begge barna viste også såkalt negative følelser som frustrasjon og sinne ved hjemmebesøk. Så det synes ikke som barna tilpasser seg emosjonelt for å regulere foreldrenes emosjonelle tilstand. What? Det er jo akkurat det hun først hypotetisk sett påstod. At gutten smilte før han så opp på fars ansiktsuttrykk for å demme opp for mulig aggresjon. Den sakkyndige her driver med er ren spekulasjon. Hun drar inn teorier i en totalt fravær av premisser og drøftelser av alternative forståelse. Hun driver i realiteten ensidig bekreftelsesøking om negative, spekulative hypoteser. Men dette er jo ikke fag. Dette er ren svindel, for å si det mildt, og det får de godt betalt for. Tross dette så skriver den sakkyndige følgende under oppsummering. Barnet viser i samspill med familien at han, eller da gutten, smiler før han ser på far, noe barn utsatt for vold vanligvis gjør for å regulere ned forventet aggresjon hos foreldrene. Dette assosieres med familievold. Hypotetisk sett kan mor og barn være utsatt for fysisk vold. Hun har jo akkurat sagt det motsatte. Hva da med rapportens øvre innhold? I begynnelsen av rapporten så gjøres det et poeng ut av at mor, som nå er over 30, som 6-åring, skal ha blitt diagnostisert med uspesifisert gjennomgripende utviklingsforstyrrelse. Denne hører jo til i autismespektret, men har for å få kriterier til å nå opp til diagnose. Den sakkyndige gjør ingen forsøk på å verifisere eller avkrefte en sånn diagnose. Og både psykologer og andre som ser mor i dag, sier at hun er alt for velfungerende til å ha noe som helst diagnose. Men den kom etter at mormor prøvde sykeliggjøre mor som liten. Og det gir jo mer assosiasjoner til Münchhausen-syndrom, for å si det enkelt. Fordi mormor har vært en pådriver i et spill med barnevernet i Hustadvika om å ta fra mor og far
barna deres. Barnevernleder Ingrid Krekvik har i dette spillet åpenbart brutt taushetsplikten ved å involvere mormor i fjerningen av to barn. Og til og med frikjøpt mormor for å delta i denne prosessen. Krekvik, som har vært barnevernleder i flere tiår her, har gjort seg skyldig i alvorlig brudd på taushetsplikt med en strafferamme på 1-3 år, avhengig av alvorlighet. Men tilbake til den saken. Beskrivelsene i seg selv som den sakkyndige gjør av mor som omsorgsperson, burde jo vært nok til at hun måtte forstå at mor umulig kunne ha noe slik diagnose. La meg beskrive noen eksempler, som da den sakkyndige gjengir rundt mors omsorg. Barna har rene klær. Mor benevner symboler og ting i lek med barna. Mor legger til elementer i lek, utvider leken, gjør den mer lærerik og morsom for barna. Det er rent og ryddig i huset. Mor viste emosjonell innlevelse ved stemmebruk når hun snakker til barna. Mor fokuserte på barnas behov og spiste selv etter at de var ferdig. Mor har god evne til affektiv innlevelse ved aktivitet og følelsesmessige relasjoner hos barna. God evne til inntoning gjennom tonefall, gester og ansiktsuttrykk som svar på åpenbart emosjonelle uttrykk hos barna. Mor gir støtte til fokuset barna har i øyeblikket og utvikling av språk og konsentrasjon. Mor synes forstå hva barna uttrykker følelsesmessig ved å tilby passende aktiviteter eller regulering. Mor speiler barnas gledesuttrykk via eget tonefall og stemmebruk. Mor bruker sin egen forståelse for barnas indre forhold, som tanker, følelser og intensjoner, som grunnlag for å handle i tråd med barnas behov. Og i tillegg så anføres det fra helsesykepleier her, at mor toner seg fint inn på barna, god omsorg er observert, mor har gode rutiner om morgenen og kvelden, mor støtter og hjelper barna med følelser, mor følger barna med behov for trøst. Og barnehagen har ingen bekymring for mors omsorg. Og slik kunne jeg fortsatt å ramse opp atferdsbeskrivelser av mor, som åpenbart viser at mor har god mentaliseringsevne og ser barnas behov. Dette er rimelig fjernt fra påstanden om autistens sosiale utfordringer og forståelse, deres avvikende reaksjonsmønster og atferd, og deres, hva skal vi si, annerledes opplevelse av sanseinntrykk. Mor beskrives leve seg inn i barnas situasjon. Hun ser seg selv fra utsiden, gjennom den tilpassede speiling av barnas adferd. Og dette avviker jo klart fra noe autistens begrensede evner og interesse for sosial omgang. Det fremstår så merkelig at den sakkyndige kan gi slike positive beskrivelser av mor uten å stille spørsmål ved en diagnose satt for over 20 år siden på et barn. Som allerede nevnt, så er den sakkyndiges beskrivelse direkte motstridende, som jeg beskrev innledningsvis. Nok et eksempel er, som jeg beskrev, mor bruker sin egen forståelse for barnets indre forhold, som tanker, følelser og intensjoner, som grunnlag for å handle i tråd med barnas behov. Og samtidig så skriver den sakkyndige at observasjoner viser at foreldrene ikke alltid fanger opp tidlige emosjonelle signaler på indre tilstander hos barnet, som trøtthet, sult eller frustrasjon. Dette gjelder subtile, ikke-verbale emosjoner og signaler, som minimale gester, ansiktsuttrykk og små endringer i tonefall hos barna. Vel, en ting er at det ikke er noen som klarer å fange opp alle slike subtile, ikke-verbale signaler og minimale gester. En annen ting er at alle disse åpenbart motstridende beskrivelsene tyder på at det er klipp og lim fra ulike rapporter. For dette henger jo ikke sammen.
Det fremkommer også at flere av de negative beskrivelser og spekulasjoner om foreldrene åpenbart ikke er observert av den sakkyndige. Men det er ikke angitt hvilke kilder dette kommer fra. Udokumenterte påstander fra barnevernet flettes inn uten at det er premisser for slike beskrivelser. Og tar man med de juridiske sider, der 24 år gamle uverifiserte diagnoser åpenbart strider mot EMD sine føringer, som for eksempel i lobben mot Norge premiss 222, om at informasjon skal være oppdatert, og 2 år gamle rapporter er for gamle, jamfør at det er dagens situasjon som gjelder. Men det er kanskje ikke så rart at slike grove feil begås når barnevernssjef Ingrid Krekvik gir uttrykk for at i Hustadvika så bruker de barnevernloven og ikke EMK. Det har jeg hørt før i en kommune litt lenger sør her. Det gikk ikke så bra for barnevernssjefen der. Når en sakkyndig rapport har så mange og alvorlige feil, så er det klart at den ikke kan brukes som grunnlag for noen omsorgsovertakelse. Men barnevernleder Ingrid Krekvik har skapt en egen ukultur her i Hustadvika, der hennes subjektive, udokumenterte påstander er lov, og der det, hva skal vi si, lex superior, altså overstående lover, blir satt til side. Det er litt som å bruke barnevernloven når grunnloven sier noe annet, og så setter du bare grunnloven til side. Men her har du altså EMDs premisser som er satt til side over grunnloven igjen. Jeg har snakket med nå et titalls mennesker som er fratatt sine barn her i Hustadvika, og alle forteller om det samme lovbrudd. Tilbakeføring som EMD har slått knallhardt ned på i alle dommene mot Norge, eksisterer ikke under regimet til Krekvik. Og en slik adferd viser total forakt for lovverk og total fravær av empati. Og det følger også fravær av mentaliseringsevne. Og det er jo den de her inne på barnevernet etterspør hos foreldrene titt og ofte. Og når slike sakkyndige og slike ansatte i barnevernet skal vurdere barnets beste i samarbeid med kyniske advokater, for å si det mildt, så er det ikke bare et tidsspørsmål når de første erstatningssøksmål mot kommunen som Krekvik har ansvar for kommer. For de kommer nok ganske fort. Det er ikke rart at barnevernet får et dårlig rykte når denne typen empatiløse folk er knyttet til etaten. Det lovpålagte ansvar med å følge opp foreldre synes også å være totalt fraværende. I andre saker beskriver foreldrene at de blir bare skjøvet ut. I denne saken er det akkurat det samme. I stedet så har man dratt inn mormor som bindeledd, uten at hun er fritatt for noe taushetsplikt. Kommunestyret her i Hustadvika, de bør være klar over at de har ansvaret for de åpenbare lovbrudd Krekvik begår. De kan bare delegere myndighet, ikke ansvar. Når barn tatt for 6, 9 og 14 år siden enda ikke har påbegynt tilbakeføring, så er det sammen med en rekke brudd på taushetsplikt, meget alvorlig brudd, som skjer i Hustadvika. Jeg vil nok tro at kommunaldirektøren skjønner dette. Han burde i hvert fall gjøre det. Så jeg vil oppfordre de familier Krekvik har tatt barn fra, å søke sammen og utveksle erfaringer. For det er de samme lovbrudd som går igjen. Det er et trekk ved Krekhus ukultur at barnevernet ikke, hva skal jeg si, svarer på henvendelser. Og det er et lovbrudd i seg selv. Så folkens, her i Hustadvika og rundt, øk trykket. Det er mange barn som vil ha mer samvær og som vil hjem, men som direkte motarbeides av barnevernssjef her inne og de ansvarlige over henne. Det er nok familier som er ødelagt av dette maktmisbruket som her nå avdekkes. Og nå skal jeg ikke holde på for lenge, men vi fortsetter å grave,
og i møtene vi hadde blant annet i går og tidligere snakket med andre familier, så det ganske skremmende å egentlig se hvilke konsekvenser dette får for familiene. Det søsken som ikke får lov å møte hverandre, uten noen begrunnelse. Det barn som ønsker mer samvær med besteforeldre, søsken og foreldre, nektes, i stedet så pådyttes de ene diagnosen etter den andre, uten at de selv opplever at de har noen slike trekk. Så det nok så typisk for barnevernet her ved Krekvik, at å diagnostisere barn og foreldre, det en måte å, hva skal vi si, avlede oppmerksomheten på hva de faktisk driver med inn på kommunehuset her. Nå var det ikke mulig å få tak i noen av de her i dag. Vi skal nok se om vi kommer tilbake en annen anledning. Fordi at nå jo denne saken blant annet klaget inn til statsforvalteren. Det jo åpenbare brudd på taushetsplikt her. Kommunen svarer jo ikke på henvendelse. Eller barnevernssjefen svarer ikke på henvendelse. Og de som så disse to ansatte fra barnevernet i den sendingen som var tidligere her, som jeg sett over en halv million, ser jo hvilken måte foreldre blir møtt på her sånn. Og det selvsagt ikke holdbart. Så vi får se fremover. Trykket kommer til å øke. Drogen, hva hun heter, som sjef for familiens hus her, som står over barnevernssjefen, gikk ut i media og vurderte om hun skulle anmelde meg da. Nå sjekket jeg med politiet, så det var ikke kommet noen anmeldelse per i dag. Så får vi se om de tør å komme med en. Blir det ikke noe mindre omtale av den grunn, for å si det sånn. Ok, folkens. Hold trykk oppe. Vi skal ha et barnevern, men vi må ha litt proffe folk som evner å forholde seg til foreldre som stiller kritiske spørsmål til mye av det barnevern driver. For å fly rundt på en åker og rømme når de blir stillt spørsmål, det ikke veldig, hva skal vi si, voksent, for å si det enkelt. Ok, folkens, vi snakkes sikkert snart tilbake med mer om Hustadvika kommune. For den barnevernssjefen her bør egentlig finne seg noe annet å gjøre hvis kommunen skal gjenopprette en viss grad av troverdighet. Ha det bra, vi snakkes.